Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Smileys Gaming. Ok, så noe sykt har skjedd, gutta. Og jenter selvfølgelig. Tanta mi har blitt kåret som topp 4 årets navn. Og nå er det finale da om hvem som blir årets navn. Og hun, jeg tenkte å fortelle litt om hva hun har gjort. Og så har jeg tenkt å spørre dere om dere kan stemme på henne. For det at det hun har gjort, som er så veldig, veldig bra, det er det at hun ble mobba på jobb, ikke sant? Og så sto hun opp for det. Og så gikk hun, og så hadde hun en rettssak, og så vant hun. Så det hun egentlig står for, det er det at folk skal ha et mye bedre miljø på jobb. Og hun står for at ingen skal bli mobba. Og det synes jeg er veldig flott. Jeg synes det er veldig bra, og jeg er veldig stolt av henne. Så jeg tenker hun fortjener våre stemmer. Så jeg skal lage en liten tutorial nå på hvordan dere stemmer. Ok, så det første dere må gjøre, det er at dere må gå inn på denne siden. Jeg skal linke den i beskrivelsen. Så går dere ned her. Hvem blir årets navn i Søgne, står det her. Og så ned, så står det litt om hver person. Og så her så trykker dere. Og så ser dere masse folk her, så skal dere da trykke på Anne Thomassen. Og så stemme på henne. Så kommer det opp sånn, thanks for voting. Så kan dere se hvordan hun da ligger an i forhold til de andre deltakerne. Så hvis vi får henne til å vinne hele greia, så tenker jeg å kjøre en giveaway. Og man kan stemme hver eneste dag. Så hvis dere vil ha en syk giveaway som jeg skal mest sannsynligvis prøve å gi noe til alle som har stemt. Og så må dere bare si fra når dere har stemt. Så da hvis hun vinner, så blir det syk giveaway. Jeg hadde satt veldig, veldig stor pris på om dere kunne stemme på. Det hadde betydd utrolig mye. Så ja. Vi hopper tilbake til iPaden, holdt jeg på å si. Ok, så ja, dere hørte riktig, det blir en syk giveaway hvis hun vinner. Så stem på, vær så snill. Link i beskrivelsen. Let Smiley Army grow, holdt jeg på å si. Smiley Army kan klare å få ut og vinne. Jeg har troa på dere. Jeg håper at dere vil gjøre dette. For ikke bare min skyld, men for alle som ikke hadde greit på jobb. Det var alt jeg hadde lyst til å si hvis dere likte videoen. Legg gjerne en like. Kommenter, abonner, så snakkes vi to igjen i neste video. Smiley! Ut!